Ja, jeg vil få ønske hjertelig velkommen til dette emne, som vi skal gå ind og se i lidt grann på her i dag. Og overskriften, selve emnet, som jeg skal tale lidt over, det er, det et menneskesår skal det også høste. Vi kan ikke så hvad som helst og regne med, at vi skal gå klar, uden at vi skal få resultater ud af det. Og resultatene bliver enten dårlige, eller så bliver de gode. Alt efter det vi så. Alt efter det vi giver ud og formidler til mennesker rundt om kring os. Dere lytter som tidligere og vanlig til Ove Jan Ludvig, evangelist Ove Jan Ludvigsen. Jeg er glad for at dere blandt de, som kan stå på ordets grund, uden at lægge noget til eller trække noget fra, men holde fast ved det evige i Guds levende ord. Vi skal læse fra Lukas 17, 29, hvor der står følgende. Men den dag, da Lot gik ut af Sodoma, lot Gud det regne ild og svovel fra himmelen, og øde la dem alle. Det der mange resonerer som sådan, at Gud må jo være en forfærdelig Gud, en rå tasse, en ordentlig racist, en terrorist, som ødelægger så mange mennesker. Men når disse menneskene havde fået sine advarsler i Sodoma og Gomorra. Men der var jo ingen af disse, som ville give akt på skriften, eller de advarslene, som de fik. Og der måtte det bare gå sådan, som det måtte gå, som Bibelen her siger, og som vi sammen kan læse, at men på den dag, da Lot gik ud af Sodoma, lot Gud det regne ild og svovel fra himmelen og ødela dem. Det som Herren gjorde først og fremst her, det var at redde sine egne. De som lyttede til budskabet og havde været der i Sodoma og Gomorra og byene der omkring og advart folkene der, som ikke ville lytte, men de ville leve i sin egen sodomitiske og gomoritiske synd. Altså at mænd levde i unaturligt seksuelt samliv med mænd, og kvinder levde i unaturligt seksuelt samliv med kvinder. De som siger det er naturligt, de må uden tvivl ha et eller andet som mangler i deres tankegang. Eller så er de så indtatt og besatt af denne ånds strømningen, at de er totalt hjernevasket, og på ingen måte har nogen muligheder til at komme løs ifra det, fordi de har valgt, at slik vil vi have det. Og det valg er gjort ifra før verdens grundvold blev lagt. Men de skal altid vite, at som et menneske sår, så skal det også høste. Det er der ingen tvivl om. Og det er det, som er så vigtigt, når det gælder Bibelen. At vi kan holde os til Bibelens budskab i alt og alle ting. Her er ikke snak om at fordømme homofil eller lesbisk. Ikke det hele tatt. For det er ikke det, som er tanken bag det. Jesus, han fordømmer ingen mennesker. Men han fordømmer et liv i synd, og han fordømmer et liv i den synden, som forvrenger hans naturlige skapninger og skaperverk til det unaturlige. Og hvor den synden opptændes Guds vrede, og slik som han ødela Sodoma og Gomorra, vil han også ødelægge dette syndevælde i endetiden. Og der har ikke Gud noget valg, men der må han også ødelægge menneskene, som lever i det. Ikke for det han vil,
Men fordi at ifra før verdens grunnvoll ble lagt, så forutså Gud, og utifra sitt forutseende, så foretog han også en forutvelgelse av de som ikke ville leve sånn, og så tog han også en utvelgelse da han så alle de som ikke ville leve sånn, de som ville bli frelst, og lagt inn i en evig utvelgelse i Kristus. Men for de som valgte da, så han også. Så også de som valgte å leve i den sodomittiske og gomoristiske synden i endetiden. Og han så også de som ville sympatisere med det og forsvare det. Og det er det som er så groteskt. Og derfor når Gud knekker synden, så må han også ødelegge og få vekk og fjerne alle de kanalene som denne synden florerer gjennom. Alle de kanalene som den djevelen med den demoniske verden har fått tilgang til å formidle sitt budskap gjennom. Alle disse kanalene, disse menneskene, de må også Gud ta vekk. Og de vil bli tatt vekk når Guds rettferdige dom over synden og disse menneskene faller en dag. Og straffen kommer. Ingen kan leve og gjøre sånn som de vil med livet sitt, med kroppen sin, uten at de må stå til ansvar for det de gjør. Og vi har jo kommet så langt på tiden at vi ser jo utfoldelsen at det sodomittiske og gomorittiske flagget, det heises nå i disse tider. Dessverre så heises det på offentlige bygninger. Og du verden, vi har ting som kommer, som skjer grad, som skjer successivt og fort og raskt framover i tiden nå. For profetordet blir oppfylt hastig i den siste tid. Og vi skal få se ting som vi aldri hadde tenkt over, eller kunne fantasere over. Vi lever i avslutningen. Jesus kommer snart. Bortrykkelsen står på døra. Trengseltiden også etter bortrykkelsen, og så videre. Men menneskene lever likevel i synden, elsker synden, og majoriteten av de kristne trosretningene og strømningene og forsamlingene, de holder faktisk alt kjeften så godt lukka som de overhovedet kan. For det er viktig å ikke fornærme djevelen, og fornærme hans tjenere, de som formidler dette uhyggelige budskapene, og de må heller ikke fornærme djevelens sympatiserer som han har fått til sympatisere med denne synd. Neida. Så det er jo det som blir, og derfor så får synden slik en makt når det at de kristne ledere og eldstebrødre og elskens brødre som burde stå for et budskap, så sier Herren, legger det til siden til fordel for å beholde mennesker av alle kategorier i sine forsamlinger. Og det vil igjen si at de lar ubibelske såkalte kristne styre deres forsamlinger som burde være bibelske forsamlinger. Og derfor tåler de heller ikke å slippe til bibelske, dyptpløyende, radikale, åndelige, bibelske predikanter på sine talerstoler. For da vet de at da blir det pløyet dypt, og åpenbaringen sånn er til stede for å åpenbare all uhomskheten og elendigheten. I Judas brev, kapittel 1, vers 7-8, står der: like som Sodoma og Gomorra og byene der omkring, som på samme måten som disse drev hor, og gikk etter fremmed kjøt, og nå ligger som eksempel for våre øyne og lider straffen i en evig ild. Dette med fremmed kjøt, som de gikk etter, som vi leste her, det er altså det samme som
att de sökte sexuellt fällskap med män, och likaså kvinnorna sökte sexuellt fällskap med män. Det är det som omtalas som främmet kött, för att det är unaturligt i förhåll till det sexualliv Gud har lagt ner i människan. Men Herren har gett oss en advarsel, alla människor. Och nu ligger de där som ett exempel för våra ögne och lider straffen i en evig eld. Då tror inte jag att det är en bokstavlig eld, men det är den åndliga deras ånds atskillelse från Gud som verkar som en evig eld som aldrig kan slukna. Lidelsen, den åndliga lidelsen i den åndliga världen, förtappte världen, det är den där jag talar om här. Och slik vill det gå med alla de som håller fast med sin homosexuella synd, sin homosexuella sympatisering och så vidare, för de är besnäret av den samma ånd. Och jag tror de står i stark fara för och kan bli av de som ger efter för denna åndsmakten och själv gå över i de homosexuella och lesbiska räcker och praktisera detta. Det är styggt rätt för att komma till att ske, för här är krafter i undervärlden som driver detta uhyggeliga system och unaturliga bruken av män och kvinnor. Och när vi läser vers 8 så står det: likväl gör nå dessa människor detsamma, alltså de människorna som lever i vår tid. Själv om de har fått en advarsel, så gör de människorna som lever i vår tid detsamma. De går i drömme, de gör ködet urent, de förakter herredöme och de spotter höje makter. Det är ju akkurat det de gör. De går som Bibeln säger, de gör akkurat detsamma som domar och moras folk. Och de går i drömme och de gör ködet urent, alltså de gör den sexuella akten, sexuella samlivet urent. Och de förakter herredöme och de spotter höje åndsmakter. Och det är de spotter, de heliga, åndens krafter. Och de spotter Bibelens Gud och gör han till skam. Och som vi också så på det tidigare, att det nu är teaterstök och grejer på gång med att Jesus och disciplinerna ska sättas upp som homosexuella, för att säga det mildt när det gäller den homosexuella grejen, så ska Jesus och disciplinerna nu framställas som homosexuella svin på den mest nedvärdigande måte som tänkes kan. Vad vi regnar med. Och det är det som sker. Vi har kommit in i den Sodoma och Gomorras tidsepoken nu, som signaliserar till oss att vi står på en ändlig avgörelse på dessa världssystemen och världsåndskräften och allt detta. Och nu ser vi fram till vi som är frälst, mens allt detta rullar vilt och sykt och vanvittigt fram, så är det vi som är frälst, vi är klara för Herrens kom och bortryckelse. Vi ser fram till den dagen. Och det kan jag säga med Bibeln i hand till dere som lever i homosexuella förhåll, lesbiska förhåll och allt detta. Jag är klar över en ting. Det är bara en utväg ut av det, bara en frälse ut av det. Och det är att påkalla Herrens namn och bli frälst. Bibeln har ett starkt och ett mäktigt budskap till oss alla. Ämnet det är ett människa så skall det också hösta. Och där går vi till Galaterbrevet, det 6 kapitel, 7 och 8 versen. Och där står det: far icke vill, Gud lar sig icke spotte. Det är ett människa så, det skall han också hösta, säger Bibeln. Så när en människa sår i ködet, lever i synden, unaturligt sexuellt och så vidare, och andra synder, så kommer det till att bli en höst för det människa utav det liv.
For det et menneske sår, skal det også høste, og det slike mennesker kommer til å høste, det en evig fortapelse, evig atskilt ifra Gud og himmelens herlighet i sammen med Jesus. For det står, den som sår i sitt kjød, skal høste fordervelse av kjødet. Og det nettopp det som skjer i slike umoralske relationship, så er det nettopp det som skjer, at de sår i sitt kjød, i lystene, og det som hører kjødet til, fysisk og åndelig, men det skal høste fordervelse av kjødet, at disse onde gjerningene under livet, de skal høste fordervelse av det. Fordervelsen den blir en evig fortapelse, evig atskilt fra Jesus, ingen muligheter til å bli frelst, evig fortapt. Enten du liker å høre det eller ei, så er det Bibelens klare profetiske budskap, og det budskapet det foretrekker jeg å forholde meg til. For det er at så sier Herren, ufravikelig, og det er sant. Det kan aldri rokkes ved. Det er det eneste stabile og sikre budskapet vi har, når det gjelder frelse, advarsler, formaninger og alt. Men så står det, men den som sår i ånden skal høste evig liv av ånden. Og det er nettopp det som er et menneske som er født på ny og lever med Jesus. De lever i ånden, og de sår i ånden. Og de skal høste et evig liv av ånden. Et evig liv av ånden vil si at vi som står i denne tjeneste og formaner, advarer og veileder, på grunn av vi er født på ny og har fått lagt inn et budskap i vårt indre menneske ifra Herren for å formidle det videre som en advarsel, som en formaning for at mennesker skal forstå alvoret med deres syndige liv, tiden vi lever i, og alt sammen, og som et resultat av det, påkalle Herrens navn og bli frelst. Det er det som er det avgjørende, og det er det som er det viktige. Og hvis ikke du vil høre og ta imot dette budskapet, så kan det bli ganske ille for ditt vedkommende. Og når jeg tenkte på det, også med Jesus og som skal fremstilles i teater, scener og greier, han og disiplene, som homoseksuelle svin, i den mest skittneste og pilrotneste og fordervede seksuelle forening som tenkes kan, så er det uhyggelig. Og derfor så sier Bibelen også i Matteus 5, 14, der er verdens lys, en by som ligger på et fjell kan ikke skjules. Det er nettopp det vi er. Vi er verdens lys. Derfor forkynner vi. Derfor formaner vi. Derfor står vi på et så, sier Herren. Derfor holder vi fram det klare, tydelige budskapet fra Jesus. For at dere skal bli frelst. Vi står her som salt og lys i verden. Og er som en by som ligger på et høyt fjell. Ingen kan unngå å se oss. Ingen kan unngå og forstå hva vi sier, for det, vi sier det klart og tydelig. Herren har lagt ned et klart budskap i vår ånd, vi som er født på ny, for at vi skal formidle det til deg som lever et liv i synden. Men for alt det vi vet, så er du kanskje blant de en av de utvalgte fra før verdens grunnvoll ble lagt. Og er du det, så tar du dette budskapet med en gang. Det er bibelske, ufeilbare. Og du forstår, dette er et budskap til meg fra Gud. Og da påkaller du Herrens navn og blir frelst. Det er alvor. Vi må ha en forkynnelse som viser en sort og en hvit side. Slik at menneskene kan forstå, der går grensen. Så langt og ikke lenger. Guds nåde er grenseløs, men allikevel så setter Guds nåde en grense. Den stenger ut all form
for syndig aktivitet, inkludert homofili og så videre. Ingen syndere bliver frelst sammen med synden, men synderen bliver frelst ifra synden for at vandre med Jesus og følge ham på troens frelses vej. Og i dag kan du blive frelst ved at påkalde Herrens navn. Halleluja. Det er et budskab om frelse til dig, ikke bare fordømmelse. Men det er en fordømmelse over synden, men ikke over dig. Og derfor har du muligheden til at blive frelst og løst og fri. Påkald Herrens navn her og nu, og du skal få opleve at Jesus skal løse dig ifra syndens lænker og bånd, uanset hvilken synder du plages med og lever i, så er Herren mægtig til at løse og sætte fri. I dag er frelsens dag. I dag er Gud at finde. Og kanskje det akkurat nu, her og nu, er din dag. Er din dag. Benytt anledningen, påkall Herrens navn og bliv frelst. Og du skal opleve at du skal aldrig angre på at du har givet livet dit til Jesus. Og her er du en af de utvalgte, så vil du ikke undgå det. For der har du foretaget, og der har du selv valgt det, fra før verdens grundvold blev lagt. For det så Jesus allerede da. Og ud fra det valget du tog da, så har han forudsett dig til evig frelse. I Kristus Jesus, i en evig udvælgelse. Og alt ligger i Kristus. Tak og lov, udvælgelsen, frelse fra synden, troen på en Gud, den guddommelige Jesus i en person, dåpen i Jesu Kristi navn og alt, det ligger der alt sammen lagt ind i dig, fordi du er muligens en af de utvalgte som lytter til dette budskabet. Og der ligger alt dette ind i dig fra før verdens grundvold blev lagt. Alt ligger i Kristus, og vi ligger i Kristus, som er frelst og født på ny. Der ligger du også i utvælgelse. Du mangler bare at påkalde hans navn ved hørelsen af et bibels budskab, og det tror jeg du har fått her og nu. Gud velsigne dig til at tage steget fuldt ud i Jesu Kristi navn. Amen. Amen.